Skarnes har den krappeste svingen på Glomma. Ja. Og Glomma, det en elv som svær. Nei, Skarnes en liten plass utenfor Oslo. Utenfor Oslo. Ja. Nei, for Skarnes ikke Nordens Paris. Det et rart lite sted. Dette flate innsjøer og elver inne på innlandet I Norge, som veldig eksotisk, selv om det ikke høye fjell og fjorder. Og det fantastisk natur. Ja, rundkjøringer. Mange rundkjøringer. Det akkurat så stort at et begravelsesbyrå sliter med å overleve I en by på den størrelsen. Vi ble så godt mottatt, og så var det, men det var noe som var litt underlig, litt spooky på Skarnes. Foregår noe jævlig skummelt her også. Hvis du skal ta livet av noen, gjør det I Hedmark. Det nok lettere å slippe unna med mord på Skarnes. Jeg tror at Skarnes nå kommer til å bli utrolig populært. Så jeg håper det at de har hotdogsene og skolebollene klare. Kom til Skarnes. Det det skjer. Jeg synes det var veldig fint at dere endte med en syning når alt kom til alt. Men det jo en veldig fin avført. Det ingen som dør på Skarnes. Jeg har hørt det.